Vi skal ikke lyve. Vi liker å se sinte folk på TV. Og nå tror jeg faktisk at vi har fått et av de saftigste raseriutbruddene jeg har sett på TV-skjermen noen gang. Ja, den er sterk den, ass. Og da er det altså programleder Tom Stiansen som får gjennomgå ganske hardt av tidligere hockeyspiller Anders Myhrvold, da han og makkeren Martin Ylven havner sist på en etappe i 71 grader nord. Heia! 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 Kjøst meg ræva, Tom! Har gjort én feil! Hva er det for... Anders, hvorfor blir du så sykt forbanna ute i kajakken der? Nei, det er en blanding av at man føler seg lurt, og at man er helt på bånd når det gjelder energi. Man har tatt ut absolutt alt av krefter. Vi har gunna på! Jævla øvelse, ass! Da får det heller være noe som er litt fair, da. Vi er ti gangeren, alle på fysisk. Vi er ti gangeren! Jeg hadde fortsatt litt energi igjen i tanken, og da tenkte jeg, nå er det på tide å få satt han Tom Stiansen ordentlig på plass. Anders! Hold kjeft! Dere tappte fiskekonkurransen. Ja, så da får vi den der, eller? Nei, men dere endte opp med den. Vi gjør ikke én feil, Tom. Nei, men det har ikke... feil. Det har jo ikke de andre gjort heller. Nei, men vi har jo gønna på det. Vi er fysisk sterke enn alle sammen. Ja, men Anders, det er masse forskjellige etapper. Ja, jeg skjønner det. Nå må du gi deg. Når du tenker tilbake på det nå, blir du flau, eller står du i det? Jeg synes egentlig det var på sitt rette plass, ja, for at sånn som konkurransen utspiller seg, og hvordan konkurransesystemet er, så følte vi på det hele tiden. Så at det måtte komme en utblåsning på et eller annet tidspunkt, det føler jeg var helt innenfor. Ja. Sitte med svarteper hver jævla gang. Jeg gjør ikke det. Gjør det, skjønner du. Nei. For så går vi... Nei vel, vi er to timer før opp på fjellet. Vi er to timer før opp på fjellet. Og så får vi faen ikke et poeng. Glem det her, da. Faen, dere får et poeng. Glem det der, da. Helvetes f***. Så da finner jeg meg f*** i. Ja, Anders! Nei! Ikke prøv deg! Jo, ikke kom her! Deg, for jeg bruker alle kreftene jeg kan! Anders, nå må vi ta en prat. Ja, dere etter hvert fikk roa trykket litt. Fikk du shake hands med Tom og dere ble kamerater igjen, eller tok det litt tid? Nei, jeg har kjent Tom. Jeg har jo trent med Tom når han var på alpinlandslaget. Så han kjenner meg, og jeg kjenner han. Man er der i nuet, liksom, og da er det bare vinn eller forsvinn. Og så går det over. Ganske fort, da. Bortsett fra her var kamera med hele tiden, så her har du på en måte, her er det ikke lagt død, liksom. Men du dreit i kameraen da dette skjedde? Det vil jeg si.